お酢を少し。ロペイデルビライウッチョヌレ。Trykker du på faderen? Ja, fader. Trykker du på faderen, så fader han. Faderen, hva er det du driver med? Jeg fader han ikke ennå. Ja. Jeg holder på å legge dette gulvet her. Det er verste jobben i mitt liv. Jeg gruer meg i... Du ligger ganske langt etter nå. Hvor mye da? Det er vel 2-3 kilometer blanke. Få se. Ja, den var skjev. Den var skjev, ja. Den var skjev. Du, ja. Du er ikke skjev, du, da. Nei. Jeg tror senga di er pen i natt. Oi. Ja. Før rotet du senga min, da. Så det er bra. Bra. Neste som skal til pers, ja, det er deg. Jeg er linmester, ja. Ja. Da er det linmesteren, ja. Bare han, altså problemet med han har satt fast luggen sin i linen nå flere ganger. Og vi har vært nødt til å bruke hente brannvesen for å få den løs. Han passer. Og han er kjempeflink. Han er utrolig flink. Han begynte, altså han brukte melk til å begynne med, men vi fikk korrigert det da. Så nå bruker han i hvert fall lim. Og det er den 12.8.1992. 11. skole. 11. ja. Ja, Truls, det er du som fører den her. Det er du som er den intellektuelle kraft her. Ja. Uten deg så hadde ikke dette vært mulig. På den andre siden så har du kostet oss millioner, så du er hjemme på tide at du gjør opp for deg litt her. Ikke sant? Sånn, ja. Oi, jeg ser på han her i all verden. Og det er den du slo meg i huet med. Hæ? Hæ? Det er den du slo meg i huet med. Og så dytter han, ja. Så dytter han for å få bort disse her sprekkene her. Han er så flink. Han er en lutfattig læregutt, men han er utrolig dyktig. Hva sa du? Jeg sier du er en lutfattig læregutt, men du er utrolig dyktig. Ja, ja. Så er det. Hva bruker du bæring til? Den bruker du, ja. Den var effektiv. Flott. Ja, ja, da vil jeg si at du har vært en... Bra arbeidskrav. Så har vi kommet til et arrangement her i Oslo, på Snøstad i Oslo, hvor vi har en familie som fjernholdterer et barn i Faderbarn og Fremtid, som har basar. Her en sensommerdag, og har mobilisert sine barn og naboer som har kommet, og det har selger de fra basaren sin, og de selger vafler, og de serverer kaffe. Og har allerede fått inn, hørte vi nå, ca. 450 kroner. Og Truls, han har kjøpt vafler, for nå er vi sultne. Og så støtter vi en god sak, og inntektene skal gå til både... Jugoslavia og barna som lider i Somalia, samt til fadderbarnas fremtid, hvor vi har tenkt å bruke penger som kommer inn til de polio-rammede fadderbarna vi har i Kuna. Ja, her hører vi popmusikken i bakgrunnen, og her på kjøkkenet i Sørkedalen har vi det ikke vondt, for vi har en mesterkopp som
sørge for å stå litt vitende og lage de beste retter verden noen gang har sett. For mamma er nemlig i Kina, og har overlatt oss sultne til oss selv, og vi har vært i fryseren og funnet de dyreste matvarer. Og Truls, han holder faktisk nå på å lage biffen. Han har alle 8 plater i funksjon på en gang her nå. Og han lager faktisk, der, oppi der er det bearnaisesaus. Her er det poteter, beate poteter, ferske, fine, deilige poteter. Og her skal han da forberede stekepanna med biffsteking. Og hva har du oppi den kjelen? Der er det bra, Kjette. Hva er det der? Er det rødkål? Ja. Kan du forklare litt hvordan dette livet føles nå? Nei. Hva? Er det grusomt? Er det grusomt? Ja, dags jeg. Så lager jeg mat til deg. Du kunne ikke tenke deg å bli kokk? Ja. Slik at mitt liv er reddet? Ja. Hva? Ja. Blir aldri reddet. Tenker du noen gang over kostnadene med det du lager? Nei, det er ikke jeg som betaler. Det er ikke du som betaler, nei? Nei, det tenkte jeg. Men du? Hva med ernæringsinnholdet? Det er pluss 4 energiproteiner. Pluss 4? Energiproteiner? Er det pluss 4 energiproteiner? Litt et fagspråk du bruker. Oppi der hadde du 1000 kilo med smør, så jeg. Ja. Å, fy søren. Ja, tusen takk for god innsats, og... nei, nå ringer telefonen. Du er moped-annons i dag. Ja. Hvem kan dette være? Pausen? Ja. Ja, det er jeg den som skal takke igjen. Ja. Nei, egentlig ikke, men du skulle helst være hjemme i fotgir i hvert fall. Ja, men hva er det har du har da? Ok. 82. Har du prøvd den i det siste, eller? Ja. Ok. Ja, har du sjekket den i år, eller? Ok. Ja, men det er ikke noe gærent med noe teknisk... Cirka 3000. Men da kan jeg tenke litt på det, og se om jeg får noen andre tilbud og sånt da. Ja, så hvis jeg får telefonnummeret ditt. Ja. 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 Det er greit. Og du heter... Ja. Jeg kommer fra Hollywood, ja, du. Jeg har et oppdrag. Jeg skal finne en ny filmskuespillerinne med sexappeal. Nei, det er for å akseptere den rollen der, altså. Jeg synes det passer utmerket. Nå skal du være med meg på jetsetten tilbake til Hollywood i morgen.
Hva? Det kom litt brått på som jenta sa, vet du. Hadde vært forlovet i 25 år etter. Ja, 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 ja. Hei sånn, oi, der kom den Philip inn i bildet, ikke? Ja, nå... Kom igjen. Smaker godt. Der sitter det gjerne gutta, jo. Ja. Du sluls. Du får ikke lov til å gå for skynda mer enn 10 ganger, jeg sa. Nå er det oppe i 11. Hva er her du sitter? Ja, men ja, vi går til med denne fine maten din, vel? Ja, ta mat. Det er litt bedre det enn å ta mat her igjen. Jeg var til med deg først vel, for du er jo kjempepen. Hva? Oi, oi, oi. Så glad for mat, vet du. For en diva. Hva? Og så er det her ungdommen samlet. Her er ungdommen samlet, ja. Ja. Det er sånn det. Jeg satt her alene i går. Ja, ja. Hva kan du gjøre? Du ser ut som en servitør på lompa, du. Hva? McDonalds? Og der er vi Ragnar, jo. Ja, det er en av de store gamle vikinghøvdingene, det. Ragnar, en av de gamle vikinghøvdingene. Var du som prøvde å kristne Island, var det? Ja, hvordan gikk det, ja, du? Men muslimer er nå, da. Og her sitter Reinar, og her sitter Berit, og så er det Edith, og Tom. Hva kommer det av? Jeg har fått det av med en forståelse at det må jobbes litt, akkurat. Det er det som må komme. Og her foregår det dypsindige samtaler over bordet. Og der er, og ja, nå ble jeg redd, altså. Du ble redd, ja. Og der villmarken suser, vet du. Her kom Haugeplassen, og off av meg. Stort og små, er du alltid klarer helt som brått. Det er så flott at dere to er til. Vi huser takk fra barna som nå vil. Ja, men ja.
Og filmer det? Ja, det vi gjør jo. Og gjør vi det? Ja, vi gjør det litt. Åh! Det er NRK som er... Ja. Det er en opplevelse, rett og slett. Men bare sånn at jeg fikk filmet
filmet deg når du spiste putt i panne, for det var jo helt avskyelig å se på, da. Du kan filme deg til jeg har patt i pinne, jo. Ja. Ja, det er greit. Så nå sitter vi her ved... Jeg har ikke hørt om deg. Hei. Hei. Og nå sitter vi her ved en benk, og så spiser du putt i panne. Nå spiser du putt i panne med hele huet. Og det renner, og hun slever og sikler. Ja, noe så godt, det er jo ikke kjent, altså. Du likte den, altså. Sitte her på Ringerik og spise pytt i fang. Ja, tenk på det. Ja, men nå spiste du ikke smil på morgenen heller, da. Nei. Så nå smøtte du. Ja, men det var hyggelig at du likte det. Og han der, ja, han er jo nede, han er nede i glasset. Mm. Nå skal vi bli kunde på pytt i pannet. Nå skal vi bli kunde på pytt i pannet, vet du. Og så er den helt ferdig, slipper du å lage noe, vet du. Det er bare å varme i panna. Ja. Ja, se her, ja. Se. Jeg tilsetter noe pølse og noe kjøtt, da. Nei, jeg har et speilegg til her, vet du. Ja, og jeg. Altid. Ja. Så det er jo... Ja, det, er, det kan brukes til mye, det er noe som poteten. Ja, hvordan var det, mamma? Ja, veldig godt. Akkurat. Pytt i bolle? Pytt i panne, det... Ja, nå har du anbefalt det, så de kommer til å gå unna i butikkene. Ja, det er hyggelig det, du. Ja. Det blir stor business. Og sitte opp her ved hav og... Ja. Veldig fint. Jo, det var koselig her. Koselig, og det er langt der borte, så ser vi Sundvolden Fjordhotell. Ja, og bondegårder og båter. Nå går det sult. Ja, men... Men, jo da, nå lyser det rødt. Ja, nå går den, vet du. Det er første gangen i historien jeg er med. Dere prøver å stå og så få meg bort fra kamera, dere. Så koselig, Egert. Ja, så er det du prøver å få meg bort fra kamera hele tiden for at du skal være i fokus. Ja. Men nå har vi i hvert fall sett at du grafser som et Ottsen-styr når du får putt i pannet. Ja. Kan jeg få lov til å komme inn i kamera inn i linsen? Ja, du kommer nå. Du kommer nå, skjønner jeg. Ja, skål da, mamma. Ja, men samtidig kaffe og kake, sier jeg. Ja, det er noen forferdelige mennesker jeg kommer sammen med her. Det er bare skåling og... Skåning? Skåling. Og det er skåling, ja. Ja, ja. Ja, god da. Men det, disse drammenser er så glad i bayer. Ja. Ja. Det går bare baue her, du. Ja, nydelig. Ja. Dette er pytt i panna. Dette glasset her, det har åtselstyret tømt, da. Ja, du redder dagen, du, med dere. Ja, og du... Det har vært en... Du, nå skal jeg si fra butikken om dette som skjedde her i dag med... Så... Riktig. Ja. Kanskje det, det. Ja. For livsvarig gratis forsyninger på døra her. Ja. Ja. Det ligger Sundvolden Hotel. Nei, hva heter det nå? Ja, det er et stort, fint hotell som ligger her. Og som sagt, golfbane da. Det er det. Ja. Nå var jeg hjemover igjen da. Vi har hatt en fin stund ved Tyrefjorden og spist og kost oss, og nå har vi stoppet på et utsiktspunkt ved Tyrefjorden. Og her står det en indianer og speider over havet mot Danmark. Ja. Ja. Mot Amerika. Sett så nydelig. Sånn? Ja, der bor det mennesker. Ja, nå er vi... Bærumverks. Bærumsverk, ja. Stemmer. Inngangen til Lommedalen. Her kan du gå inn og ha fine. Så nydelig, da. Ja. Verksmia, du. Lysestaker, lykter, blåser, hensler. Her, altså, i smia her. Her, ja. Forskjellige rare ting. Det er friserløp. Kom igjen, Gitt. Det er borte lenge. Sett, og her har vi et kontorbygning, du var. Nei. Ja. Åh. Sett så flott det var. Nei, det var en like god tak, det. Nå har mor funnet en plakat, informasjonstavle, da. Ja. Er vi her nå? Elvegangen. Ja. Det var ikke sånn her den gangen, altså. Og her står en historie da, om Bærums verk. Den ble anlagt i 1609. Det er helt utrolig.
gammel håndpump i smieren du var. Det er stengt. Ja. Han blåser på seg. Kjenner du igjen den lyden, eller? Ja. Er det det du går etter? Ja. Akkurat som en vanlig bikkje, altså. Ja. Men du skulle sett hvor fint det var der inne. Ja. Men jeg har jo ikke bruk for noe. Nei, det har vi ikke det, mamma. Grøsser når du går inn i alle disse forretningene, for jeg er redd for at du...